Han kan få utrettet nå. Der ja, bang! Åh! Hallo folkens, og velkommen tilbake til episode nummer dos av vår Mission Martin-serie. Forrige episode, som jeg la ut i går, har fått nesten 300 likes allerede. Liksom, wow. Bare wow. Nei, men helle! Bare kom inn. Jeg gikk bare bra med meg. Min kjære pappa, vet du, litt far-sønn-løv. Nå hadde jeg veldig røde lepper. Ok. Uansett, dette er laget vi fullførte forrige episode med. Vi fikk jo et relativt dårlig resultat i forrige kamp. Vi går videre fra den. Og nå har jeg faktisk finnet ut at jeg har fire spillere fra samme lag. Wow, er det mulig? Ja, da gjør jeg heller det. Da bruker jeg jo Bo på topp i stedet for. Det er bra. Men folkens, ny artig variant. For det, jeg følte at serien trengte noe mer. Og da er det jo bare vanlig å ta legitime missions hvis serien heter Mission Martin. Så her har dere det. Vi har på den siden her masse missions. Det er blant annet 100 assist slash mål, og det er da kombinert. Det vil si at han kan score 50 mål og ha 50 assist, og da er den checket over. Også 10 titler, det inkluderer tournaments og divisjoner. Og så må vi også inkludere en 87 plus rated player, da kan vi checka enda en boks. Et perfekt hat-trick der han scorer med både begge bein og med hodet. Også siste er 3 montasjmål som jeg kan lage litt sånn artig montasjgreier på slutten av serien med. Men jeg føler at jeg trenger mer, og der er det dere kommer igjen. Dere må legge igjen kommentarer på hvordan missions jeg kan ha og fullføre med Martin Ødegaard. Et eller annet som dere finner på, husk å legge igjen det i kommentarfeltet. Men ja, jeg føler at vi er klare, og nå skal vi få tilbake æren vår ved å vinne i neste kamp. Ikke noe fullt gulllag, full kjemidrit nå da. Ja, der har vi en. Det er sånne motstandere jeg liker. Gondaland som midtstopper, ja, ok. Og forresten, folkens, jeg sa at i går en ny rekord. Jeg spilte hele 20 kamper på en dag. Det har jeg aldri gjort før. Men jeg spilte 20 kamper, og jeg vant første divisjon. Hurra, endelig. Nå har jeg den der fete drakta. Så nå ser jeg på meg selv som en FIFA-champ. Jeg går inn i den kampen her med massevis av selvtillit. Bra, Ødegaard, bra, Ødegaard. Bra, kan du få gjort noe? Kan du få utrettet noe? Der ja, bang! Åh, ok, greit, gutta, det der er på nippet, det er et montasjmål, jeg vet ikke helt hvor den lista ligger. Men det, mine gutter og guttiner, er definitivt en kandidat. Legg igjen det i kommentarfeltet, er det et montasjmål? Jeg er litt 50-50, dere bestemmer. Hvor kom den fra? Skal jeg være helt ærlig, så har Keylor Navas vært pølsedritt så langt. Åh ja, pølsedritt, det har faktisk blitt et offisielt ord nå. Martin legger opp den til Vishna. Senseien skårer, og det blir nok en assist på Ødegaard. Han har vært involvert i alle scoringene så lenge. Wow. Skal jeg være helt ærlig, så er det en klasseavslutning. Veldig bra gjort, din argentinske guddommelighet. Ok, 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 greit, greit, greit. Ødegaard, Ødegaard, Ødegaard. Det der er rett og slett klasse. Han bare går gjennom. Er det Messi jeg ser? Er det? Det er på nippet til å være montasje, men det er for få skill move, så den kan vi ta vekk allerede. Det er ikke noe montasjmål, men for et mål det er. Han bare dribler hele gjengen. Den der er det beste. Bare, åh, igjennom der. Det er så deilig gjort, Ødegaard. Om han skårte med venstre eller høyre beinet på det første målet, er jeg faktisk litt usikker på. Men vi kan prøve å få til et headermål, for å se om vi eventuelt kan få den ene checkboxen. Men Ødegaard går i hvert fall gjennom igjen. Han går gjennom igjen. Kan han få enda et skål? Åh, det er hat-trick på Ødegaard! Wow! Jeg kan bare snakke, og så gjør han resten av jobben på banen. Det er faktisk helt rått. Han er jo dritgod. Bare dribler alle sammen. Går innover der, videre innover. Og bang, der sitter han oppe i nettmaskene. Bra gutta, bra gutta, bra gutta. Kan vi legge inn til Griezmann? Tulla, Bo gidder ikke sånt. Bo gidder slett ikke sånt. Han gidder ikke sånt. Han skyter og får en scoring. Dette blir rett og slett, ja, rape, kan vi kalle det det. Åh, det er rett og slett fantastisk. Det er veldig svårt keeperspill, men det må det være. Ødegaard, åh, får en passning. Det der tror jeg faktisk ikke er offside engang. Det er ikke offside, det er ikke offside, det er ikke offside. Og så bare gjør vi sånn, og så sånn. Åh, for en scoring det hadde vært. Det er greit å være cocky når man leder med 5 mål. Det der hadde vært en klasse-scoring. Ok, vi prøver, folkens, vi prøver. Åh, det er klasse, Navas. Kan vi gå igjennom? Kan vi fortsette? Åh, det her er strålende. Navas, han bare går igjennom. Full kontroll, full kontroll. Så vender vi opp, for han kommer veldig fort. Oi, ok, greit. Der er definisjonen på å sette deg ned. Oi, det der var definisjonen på elendig takling. Ja, Keylor Navas, kan du steppe opp da fra den der fatten? Nei, det kan du ikke i det hele tatt. Nei, Ødegaard, er du skadet? Nei, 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 hva gjør du nå? Oi, nå må jeg passe meg. Hei, jeg leder 5-1, og nå er det 5-3. Ødegaard, nå må du ta deg sammen. Steppe opp og få noen baller. For en takling, den er jækla viktig også.
Bra, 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 bra. Ekstremt bra. Så går vi videre, og så tar vi og skårer etter en rainbow. Åh, stoppen. Til Ødegård. Ødegård går innover. Kan han få til noe her? Åh, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter. Og bang, der satt. Nå må du skåre da, Ødegård. Og så går vi innover, og så går vi innover igjen. Tulla. Så legger vi den ut til Griezmann. Griezmann går ut. Øy, straffespark, og den skal Ødegård ta. Merkeligste kommentarer noensinne, det beklager jeg. Men hvor er Ødegård? Hæ? 9 i straffer. Vi kan bare klinke den opp i høyre krøss, for jeg vet at han ikke går der uansett. For en straffe! Får hun nærmere stolpene? Jeg tviler sterkt på det. Den der var god. Der har vi en Our Star Man. 4 mål på Martin Ødegaard. Jeg vil da si at det er godkjent. Her har vi Ødegaard. Han går innover. Åh, den der mellom 3 spillere. De har ikke sjans. Åh, det er faktisk fantastisk å se på. Så går du forbi og setter den inn. Ok, da har vi løpet her nå. En liten heel-to-heel chop. Skuddfinte. Barbaspin. En annen spin. Og bang! For en scoring. Spørsmålet er, var dette løpet nok til å sikre han en montage-scoring? Det er helt opp til deg. Det er veldig fine skills. Den der er spesielt god. Kommer seg innover. Og så tar han en liten innover der. Og den. Det er der han setter ut hele forsvaret. Videre flyr han forbi. Og det er et strålende skudd som går via stolpen og inn i mål. Etter min mening, kanskje det er et montage-mål. Så ja, pengene de må dessverre gå til å helbrede Ødegaard. Det er jo dritdeilig. Så ja, et skadepreget lag. Det fører til dette laget. Det er ikke bra i det hele tatt. Men forhåpentligvis så kommer vi fort tilbake til det andre. Dagens siste motstander er... Åh, fytti! Er du seriøy? Du kan ikke spille med det laget der i tiden, David. Det er ikke lov. Han hadde 3 legender, som om liksom ikke én var nok. Haha, Ødegaard dribler akkurat hullet litt på ræva. Han dribler resten på ræva også. Åh, se på han da! Se på han da! Se på han! Åh, det blir for lett. Det blir faktisk for lett. Åh, se da! Ødegaard! Ødegaard! Åh, wow! Ok, greit, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter så vilt! Kom igjen da! Øy, frispark! Bang! Hva i alle dager? Jeg skimer ut å gå og klem gutta dine. Nå er det faen med party. Hvem er det der? Drillo? Det der er så vilt at så vilt kan bli. Det der er en bronsespiller, og så bare limer han opp i krøset. Nei, Grillo heter han, ikke Drillo, nesten da. Det er ikke han venstrebekken som jeg akkurat byttet inn på. Nei, det kan ikke være det. Han spiller jo kant, og han har ikke fullcam engang. Det er det! Hva i alle dager? Bra, Ødegaard! Bra, bra, bra! Martin Ødegaard! Superstar! Gå og klem. De vil klemme igjen, de. Nå skal alle sammen klemme. Free hugs for everyone! Ja, det er klasse. Det er en nesten god finte, og så bare... Åh, ok, greit. Det er en god finte. Please, ikke rødt kort. Vær så snill, dommer. Vær dritgreie. Jeg kan kjøpe alt du vil til julaften. Du skal få alt du vil. Yes, jeg elsker det! Meget bra spill, meget bra spill. Klink til! Åh! Det der er rett og slett ut av denne verden. Jeg føler jeg spiller ganske god underholdende fotball. Den der heal-pasen der, den er ekstremt god. Veldig god avslutning også. Han har 3 legender. Hva hører jeg? Hva hører jeg? Åh, jeg tror jeg hører et rage quit. Ja, det tror jeg. Så ja, folkens. 6 av 6 poeng. Endelig, der sitter formen. Jeg måtte bare få den drakta, og så fikk jeg liksom bare roa ned på alle problemene i hele verden. Ødegaard med et mål, ingen assist, men veldig god liksom gjennomføring av hele laget generelt. Jeg tror vi trenger litt forsterkning på topp, og da tror jeg vi tenker La Liga. Hvem av de her er ideelle? Jeg tror jeg tar den billigste med mest kontrakter, og det vil da bli Viguera. Velkommen til klubben. I tillegg til det så kan vi signere denne Ramiro for 250 coins. Jeg tror det er, ja, det er rimelig. Så ja, folkens, jeg håper dere likte denne episoden. Hvis du har, legg igjen en like. Kan vi nå 150 nok en gang? Jeg vet ikke, det er opp til dere. Også i tillegg til det, husk å legge igjen missions som Martin kan ødelegge, knuse, bare gjøre de med glans. Og så skal vi se på neste episode om 2 dager. Jeg prøver å kjøre denne serien her annenhver dag, noe som gjør det litt mer interessant, litt mer sånn spenning når nye episoder kommer ut. Håper dere liker det. Utenom det så håper jeg dere har en fantastisk dag. Orandulle, ja, han sier snakkes. For en scoring det hadde vært! Det er greit å være cocky når man leder med 5 mål. Det der hadde vært en klasse-scoring! Ok, vi prøver, folkens, vi prøver! Åh, det er klasse, Navas. Kan vi gå igjennom? Kan vi fortsette? Kan vi fortsette? Åh, det her er strålende. Navas, han bare går igjennom. Full kontroll, full kontroll. Så vender vi opp, for han kommer veldig fort. Oi, ok, greit. Der er definisjonen på å sette deg ned. Oi, det der var definisjonen på elendig takling. Ja, Keller Navas, kan du steppe opp da fra den der fattige... Nei, det kan du ikke. Det kan du ikke i det hele tatt. Nei, Ødegaard, er du skadet? Nei, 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 nei. Hva gjør du nå? Hva gjør du nå? Oi, nå må jeg passe meg.
Hei, jeg leder 5-1, og nå er det 5-3. Ødegård, nå må du ta deg sammen. Steppe opp og få noen baller. For en takling, den er jækla viktig også. Bra, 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 bra. Ekstremt bra. Så går vi videre, og så tar vi og skårer etter en rainbow. Åh, stoppen. Til Ødegård. Ødegård går innover. Kan han få til noe her? Åh, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter, han fortsetter. Og bang, der satt. Nå må du skåre da, Ødegård. Og så går vi innover, og så går vi innover igjen. Tulla. Så legger vi den ut til Griezmann. Griezmann går ut. Øy, straffespark, og den skal Ødegård ta. Merkeligste kommentarer noensinne, det beklager jeg med. Ah, senseien skårer, og det blir nok en assist på Ødegård. Han har vært involvert i alle scoringene så langt. Wow. Skal jeg være helt ærlig, så er det en klasseavslutning. Veldig bra gjort, din argentinske guddommelighet. Ok, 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 ok. Greit, greit. Ødegård, Ødegård, Ødegård. Det der er rett og slett klasse. Han bare går gjennom. Er det Messi jeg ser? Er det? Det er på nippet til å være montage det også, men det er for få skill move, så den kan vi ta vekk allerede. Det er ikke noe montagemål, men for et mål det er. Han bare dribler hele gjengen. Den der er det beste. Bare, åh, igjennom der. Det er så deilig gjort, Ødegård. Om han skårte med venstre eller høyre beinet på det første målet er jeg faktisk litt usikker på, men vi kan prøve å få til et headermål for å se om vi eventuelt kan få den ene checkboxen. Men Ødegård går i hvert fall gjennom igjen. Han går gjennom igjen. Kan han få enda et skål? Åh, det er hat-trick på Ødegård! Wow! Jeg kan bare snakke, og så gjør han resten av jobben på banen. Det er faktisk helt rått. Han er jo dritgod, bare dribler alle sammen. Går innover der, videre innover, og bang, der sitter han oppe i nettmaskene. Bra gutta, bra gutta, bra gutta. Kan vi legge inn til Griezmann? Tulla, Bo gidder ikke sånt. Bo gidder slett ikke sånn. Han gidder ikke sånn. Han skyter og får en scoring. Det her blir rett og slett, ja, rape, kan vi kalle det det. Åh, det er rett og slett fantastisk. Det er veldig svårt keeperspill, men det målet er det. Ødegård, åh, får en passning. Det der tror jeg faktisk ikke er offside engang. Det er ikke offside, det er ikke offside, det er ikke offside. Og så bare gjør vi sånn, og så sånn. Åh! Men hvor er Ødegård? Her, 49 i straffer. Vi kan bare klinke den opp i høyre krøss, for jeg vet at han ikke går der uansett. For en straffe! Får hun nærmere stolpene? Jeg tviler sterkt på det. Den der var god. Der har vi en Our Star Man. 4 mål på Martin Ødegård. Jeg vil da si at det er godkjent. Her har vi Ødegård. Han går innover. Åh, den der mellom 3 spillere. De har ikke sjans. Åh, det er faktisk fantastisk å se på. Så går du forbi og setter den inn. Ok, da har vi løpet her nå. En liten heel-to-heel chop. Skuddfinte. Barbaspin. En annen spin. Og bang! For en scoring. Spørsmålet er, var dette løpet nok til å sikre han en montage-scoring? Det er helt opp til deg. Det er veldig fine skills. Den der er spesielt god. Kommer seg innover. Og så tar han en liten innover der. Og den. Det er der han setter ut hele forsvaret. Videre flyr han forbi. Og det er et strålende skudd som går via stolpen og inn i mål. Etter min mening, kanskje det er et montagemål. Så ja, pengene de må dessverre gå til å helbrede Ødegård. Det er jo dritdeilig. Så ja, et skadepreget lag. Det fører til dette laget. Det er ikke bra i det hele tatt. Men forhåpentligvis så kommer vi fort tilbake til det andre. Dagens siste motstander er... Åh, fytti! Er du seriøst? Du kan ikke spille med det laget der i tiden, David. Det er ikke lov. Han hadde 3 legender, som om liksom ikke én var nok. Haha, jeg vet ikke hvor dribblet akkurat. Kan du få utrettet nå? Der ja, bang! Åh! Hallo folkens, og velkommen tilbake til episode nummer 2 av vår Mission Martin-serie. Forrige episode, som jeg la ut i går, har fått nesten 300 likes allerede. Liksom, wow. Bare wow. Nei, men helle! Bare kom inn. Jeg gikk bare bra med meg. Min kjære pappa, vet du, litt far-sønn-løv. Nå hadde jeg veldig røde lepper. Ok. Uansett, dette er laget vi fullførte forrige episode med. Vi fikk jo et relativt dårlig resultat i forrige kamp. Vi går videre fra den. Og nå har jeg faktisk finnet ut at jeg har 4 spillere fra samme lag. Wow, er det mulig? Ja, da gjør jeg heller det. Da bruker jeg Bo på topp i stedet for. Det er bra. Men folkens, ny artig variant for det. Jeg følte at serien trengte noe mer. Og da er det jo bare vanlig å ta legge til missions hvis serien heter Mission Martin. Så her har dere det. Vi har på den siden her masse missions. Det er blant annet 100 assist slash mål, og det er da kombinert. Det vil si at han kan score 50 mål og ha 50 assist, og da er den checket over. Også 10 titler, det inkluderer tournaments og divisjoner. Og så må vi også inkludere en 87 plus rated player, da kan vi checka enda en boks. Et perfekt hat-trick der han scorer med både begge bein og med hodet. Og så siste er 3 montagemål som jeg kan lage litt sånn artig montagegreier på slutten av serien med. Men jeg føler at jeg trenger mer, og der er det dere kommer igjen. Dere må legge igjen kommentarer på hvordan missions jeg kan ha og fullføre med Martin Ødegård.
et eller annet som dere finner på, husk å legge det i kommentarfeltet. Men ja, jeg føler at vi klare, og nå skal vi få tilbake æren vår ved å vinne i neste kamp. Ikke noe fullt gullag, full kjemidrit nå da. Ja, der har vi en. Det er sånne motstandere jeg liker. Gondaland som midtstopper, ja. Ok. Og forresten, folkens, jeg sa at i går en ny rekord. Jeg spilte hele 20 kamper på en dag. Det har jeg aldri gjort før. Men jeg spilte 20 kamper, og jeg vant første divisjon. Hurra, endelig. Nå har jeg den der fete drakta. Så nå ser jeg på meg selv som en FIFA-champ. Jeg går inn i den kampen her med massevis av selvtillit. Bra, Ødegaard. Bra, Ødegaard. Bra, kan du få gjort noe? Kan du få utrettet noe? Der, ja. Bang! Åh, ok, greit, gutta, det der er på nippet, det er et montasjmål, jeg vet ikke helt hvor den lista ligger. Men det, mine gutter og guttiner, er definitivt en kandidat. Legg igjen det i kommentarfeltet, er det et montasjmål? Jeg er litt 50-50, dere bestemmer. Hvor kom den fra? Skal jeg være helt ærlig, så har Keylor Navas vært pølsedritt så langt. Åh ja, pølsedritt, det har faktisk blitt et offisielt ord nå. Martin legger opp den til Vishnu.